Hei, jeg veldig glad i roten, og jeg enda mer glad i roten. Og herre, ser jeg kjempekult. Nå har din gravet barn kommet, og skal se mat for meg inni her. Og her er mye efter. For selv om ikke kommer sammen, er med her, oi, kult, så kan vi gjøre ting sammen, om vi skal gjøre det i en digital fokusperiode. Så nå har jeg endret kjempet på fulten. Og hva fulten er, er jeg ber om hva man kan bruke. Her er det lag jobberten og bruker for likestilling. Og vi går til å sende postpass til en venn. For her har vi da en kamerjoppet. Den var jo bedre sammen. Og som forhøyere så tenker jeg en liten assistanse til det. Så vi ser bedre den på meg. Det som er litt kult da, er at nå, så er det meg en jobber som vi kan lage bilder av. Og mitt bror i år, vi går for menneskeheten til å ha en familie. Og så er det en annen jobber her, men den tror jeg er veldig å ringe. For da, skal vi jo se noe kult. Da er det en fest, da. Jeg mangler bare en snor. Og har i hatten. Skal vi sette den opp her sammen. Så er jeg klar for paradefest. For i år er det fest og bruker. Men altså, vi setter roperten her, og så setter vi paradehatten her. Med sånn natthatten. Og så har vi da et pakk som inneholder ditt. Det er innmari bra, så det har jeg hengt på veggen. Og så her har jeg postet. Du må enten sende til en venn, eller velge å skrive brødet ditt. Her sånn. Og så har vi, og det vi har, tre små bøtten. Hvordan ser jeg? Skal du se? Det er en liten her. Det er en liten her. Der er den. Ja. Og der får jeg stå sterk og synlig. Og den har jeg tenkt å ha på meg hele dagen. Den 5. juli. Vi har en siste kort, da. Og så har vi et kult paradebilde, som er tegnet av årets kunstner ved Annette Moy. Så det kan man også sende, eller ta måle på årets helgitale paradebilde. Og her, folkens, kan jeg skrive mitt bjørn. Hva jeg bjørner for er menneskerettighet for alle. Så jeg har tenkt nå å legge bildet av meg selv med bjørn på Facebook over her. Så god parade. Vi ser selv inni. Og vær alltid stolt, sterk og synlig.